Men frispark har blitt dømt. Sota. Godt slått, og så sitter 1-0. Keeper Torkelsen, onkel på skovtur. Og da er det Petter Strand som... Thiago Holm, her kommer Jatta med en eneste gang. De to, begge på møte med Spania. Og så er det fin fotball, det er glittrende fotball. Og igjen så er det Petter Strand som blir målskårer. Nydelig, nydelig spill rett og slett. Og det er Bjørdal som er involvert med en give fremover. Da er det Jatta. Videre til Emilsen igjen. Så er det Sota. Lemper den på bakre stolpen. Der er Kjartansson! Se på Vidar Ørn Kjartansson, dere. Det er islendingen på sitt beste. Man viser i feiringen sin hva han gjorde på scoringen. Ja, det er herlig. Og han ser rett og slett ut som sitt gamle jeg igjen, islendingen. Her. Han setter den sikkert inn. Vært inne på at Start, de fortjente den reduseringen. Og her får de den også. Antonsson som